نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Denne videoen skal handle om hadith-nektere. Det en gruppe som har begynt å spre seg. Det en gruppe som sier at de benekter all hadith på grunn av noen absurde meninger de har, absurde påstander de påstår. Så jeg begynner inshallah ta'ala med å lese fra Koranen. A'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha, allamahu shadidul quwa. Dette Surah Najm, og jeg leste fra begynnelsen. Jeg skal oversette de første fire versene. Ved stjernen når den går ned, deres bys barn farer ikke vill, og han tar ikke feil. Ei heller taler han av eget påfunn. Dette intet annet enn en åpenbaring som åpenbart. Dette var oversettelsen av de første fire versene av Surah Najm. Najm betyr stjernen. Det et fitna som sprer i dag. Det en del som har begynt å nekte flere ahadith, som sahih og mutawatir. De sier de tror på Koranen, og når de sier at de tror på Koranen, så må de forstå en ting, at Koranen har ikke kommet til oss direkte fra Allah og til hver eneste av oss. Ingen har fått Koranen i postkassen sin som sendt fra Allah subhanahu wa ta'ala. Vi har fått Koranen fra Allah selvfølgelig via profet Muhammed, fred være med han, sallallahu alaihi wasallam. Og etter han via sahaba, hans følgesvenner, og etter det via tabi'in, deres etterkommere, og så tabi'in, deres etterkommere, og så videre, og så videre, til vår generasjon. Så når vi tror på at Koran Allahs ord, det har kommet fra Allah subhanahu wa ta'ala, så hvorfor tror vi ikke på hadith som kommer fra samme kildene og samme personene? Allahu akbar. Og profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam har sagt i en hadith som kommer i Abu Dawud: Ala inni utitu al-Qur'ana wa mithlahu ma'ah. Ala yushiku rajulun sha'bana ala arikatihi yaqul: Alaykum bihadha al-Qur'an. فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حرم الله رواه أبو داود وابن ماجة والدارمي وغيرهم. Profet Muhammad صلى الله عليه وسلم sier: Hør godt etter, jeg har blitt gitt Koranen og noe som likeverdig som Koranen, det vil si hadith, sunna av profet Muhammed. Hør etter, det vil komme en tid der en mett person som sitter og lener mot en pute vil si: Koranen nok for dere, praktiser den, og det som står i Koranen som halal, så halal, og det som haram forblir haram. Husk, professor som sier, husk, det profet av Allah har gjort haram, som Allah har gjort det haram. Og denne hadith står i Abu Dawud, Darmi og
Ibn Majah og flere andre hadith. Det står jo helt klart i Koranen at profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam snakker ikke for han selv, men det er en wahy fra Allah Ta'ala. In huwa illa wahyu yuha. Han snakker ikke fra sitt eget påfunn. Han snakker ikke, han har ikke lagt det selv. Profet Muhammad, fred være med han, var analfabet. Han kunne ikke lese og skrive. Og det var slik Allah hadde valgt, fordi ellers så hadde folk begynt å si at se, han har skrevet dette selv. Han har lagt dette selv. Men når vi vet at profet Muhammad, fred være med han, var analfabet, og han begynner også å komme med Allahs ord, som ingen klarer å svare imot. Alle, uansett om de tror på profet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, eller ikke, de vet at dette ikke er hans påfunn. Det er ikke hans tale. Det er ikke hans ord. De vet at det ikke er hans ord. Så det profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sier, det er indirekte fra Allah. Det har kommet fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og Allah ta'ala sier i Koranen, Allah subhanahu wa ta'ala sier i suratul Haqqa, وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَابِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ. Og versene betyr noe slik at hvis profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadde lagt noe fra seg selv, hadde kommet med sine egne meninger og ord, وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَابِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ, så hadde vi tatt han, ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ, og så hadde vi drept ham. Så Allah subhanahu wa ta'ala sier at profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ikke si noe fra sin eget påfunn. Alt det han har sagt, det kommer fra Allah. Det profet sallallahu alaihi wasallam har lært og gitt til umma kommer i følgende kategorier. Nummer 1, de ordre som står klart i Koranen som kom til profet sallallahu alaihi wasallam, altså Koranen. Nummer 2, de ordrene som ikke står i Koranen, men kom til profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fra Allah ta'ala på forskjellige anledninger. Og nummer 3, de befalingene som profet sallallahu alaihi wasallam ga fra sine personlige meninger, som Allah ta'ala ikke sendte noe forbud imot. Altså Allah ta'ala godkjente det. Disse tre typer ordre, befalinger, er obligatorisk for en muslim å følge. Og dette er inkludert i dette verset og i andre vers. وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ. Alt som kommer fra Allah Ta'ala til dere. Så Allah Ta'ala har jo brukt profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala har sendt sine befalinger til oss via profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadith nekteres bevis og vår svar til dem. Hadith nektere som kaller seg Ahlul Quran, og de er også kjent som Pervezi, de er ikke muslimer. Fordi en som benekter et vers i Koranen er ikke en muslim. Så selv om de kan kalle seg for muslimer, det er veldig mange muslimer som kaller seg muslimer i dag. Men om de er muslimer eller ikke, det er kun Allah som vet. Og Allah har sendt oss Koranen og hadith til oss å regne ut om en er muslim eller ikke. Og det er ikke imamens jobb eller muslimens jobb å så begynne å erklære noen for ikke muslimer eller muslimer. Men hvis det er en gruppe, hvis det er noen folk som begynner også å spre falske rykter, falskhet, de begynner også å spre feil informasjon, så er det veldig viktig for ulema, lærde, å advare mot dem.
Og som jeg sa, profet Mohammed sallallahu alaihi wasallam har selv advart mot denne gruppen. Så la oss se på noen av de bevisene som hadithnektere gir. Bevis nummer én. Så første beviset deres er verset i Koranen, der Allah subhanahu wa ta'ala sier: «Jeg har ikke utelatt noe fra denne boken, og de vil bli samlet hos sin Herre til slutt.» «Nothing have we omitted from the book, and they all shall be gathered to their Lord in the end.» Så svaret til deres argument er dette verset: «A'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid.» En skrift har vi åpenbart deg, så du må føre menneskene fra mørket til lyset, med Herrens velvilje til den mektiges, den lovpristes vei. Så her er det tydelig at profet sallallahu alaihi wasallam skal veilede folk, og hvis hans hadith, hans tale, uttalelse ikke er gyldig for noe som må følges, hvordan kan det være mulig? Og hadithnekteres bevis nummer to: «Inna nahnu nazzalna dhikr, wa inna lahu lahafidun.» Surah Hijr, vers nummer 9. «Vi har åpenbart formaningen, og vi passer på den.» Svar til argument nummer to. Hva menes med ordet dhikr? Allah subhanahu wa ta'ala sier: «Inna nahnu nazzalna dhikr.» Vi har sendt dhikr, formaningen, åpenbart formaning. Så hva betyr dhikr? Hva betyr ordet dhikr? Det er veldig viktig også å forstå. Og er bevaringen kun i ord, eller ord og betydning? Har Allah beskyttet formaningen, åpenbaringen, Koranen, sine ord, eller er det ord og betydning? Allah subhanahu wa ta'ala sier: «Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin.» Sannelig, Allah viste godhet mot de troende da han sendte dem et sendebud av deres egne for å resitere hans ord for dem, og gjøre dem rene, og lære dem skriften og visdommen. For tidligere var de i klar villfarelse. Så hva var profet Mohammed sallallahu alaihi wasallams rolle? Var han som et postbud? At han skulle bare levere boka, og så levere Koran, og så ferdig med saken? Allah subhanahu wa ta'ala sendte profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam som en forklaring, som en tolkning av Koranen. Han skulle tolke, han skulle vise: «Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.» Profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam er den beste, er det beste eksempelet for oss. Så profet Mohammed, fred være med han, er en modell for oss. Han er et eksempel for oss, sendt fra Allah, som skulle vise hvordan Koranen skulle forstås, og hvordan versene skulle tolkes og følges. Bevis nummer tre. Hadith-nektere sier at hadith ble skrevet ned etter 300 år siden til profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så svaret er at det er helt feil å si at hadith ble skrevet ned eller tatt vare på etter 300 år.
Det är en sahabi, Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiyallahu anhu. Han spurte en gang profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam att jag skriver ned allt det du säger, o profet. Och av och till så är du i, av och till är du glad, av och till är du sint, av och till är du lei dig och sur. Så jag skriver ned allt det du säger, gör jag något fel? Profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa: Ved han som har livet mitt i hans händer, uansett hva som kommer ut fra her, peker han på munnen hans eller tunga, er sannheten. Uansett hva som kommer ut fra her, er sannheten. Abdullah ibn Amr ibn al-As, han skrev en sahifa sadiqa, som inneholdt mer enn 6000 ahadi. Og dette er en sahabi. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, som brukte 10 år i profetens husholdning, han var sammen med profet sallallahu alaihi wasallam frivillig, skrev ikke bare ahadith, men også presenterte dem fremfor profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, og fikk korrigert en del ahadith. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu hadde mange volym av hadithsamlinger, og skrev selv små hefter for hans studenter senere i livet. Hadith-lærd Dr. Mustafa Azami, han skriver at første århundre av hijra var det mange hundre brosjyrer av hadith. Ved slutten av andre århundre var det mange tusen hefter med forskjellige ahadith. Og selvfølgelig er det mange slike ahadith, hefter og brosjyrer som ikke finnes i dag, fordi de ble senere inkludert i andre store hadith-samlinger. Så det har vært skrevet ned hadith, men i tiden av sahaba så var det ikke vanlig å skrive, det var vanlig å huske utenatt, fordi arabere den tiden var kjent for sin hukommelse. De husket, de hadde en god hukommelse. Hvis man studerer og leser historien om hvordan hadith har kommet til oss, og hvilken kilder, hvilken kriterier ulama og lærde muhaddithun har brukt, så blir man overrasket at det er ikke plass til noe feil. Selvfølgelig er det mennesker, men etter så grundig arbeid, gjennom så mange år, gjennom så dyktige muhaddithun, så har hadithsamlinger kommet frem til oss, alhamdulillah. Selvfølgelig så har det kommet noen feil hadith som blir klassifisert som maudur, oppfunnet, som ikke er hadith av Rasul sallallahu alaihi wasallam, men det var jo derfor etter 300 år at nå var det viktig at slike samlinger kommer i form av bøker, skriftlig form. Og ikke bare skriftlig, men at de blir tatt vare på både skriftlig og muntlig. La oss gå videre. Deres bevis nummer 4, hadith-nektores bevis og argument nummer 4. Hadith-nektores skriver: Hvis hadith hadde vært like viktig som Koranen, så hadde profet sallallahu alaihi wasallam befalt sahaba om å skrive det ned. Men i stedet for så har profet sallallahu alaihi wasallam stoppet folk for å skrive hadith. Det er en hadith i Sahih Muslim: Man kataba anni ghayra al-Qur'an shay'an falyamhu. Den som har skrevet noe annet enn Koranen skal få det vekk, skal kaste det bort. Så i Sahih Muslim sier profet sallallahu alaihi wasallam at en som har skrevet hadith skal fjerne det, skal kaste det vekk, og kun skrive Koranen. Og hadith-nettere, de skriver at det er en hadith: Kunna naktubu ma nasma'u min an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, fa kharaja alaina fa qal: Ma hadha taktubun? Fa qulna: Ma nasma'u minka? Fa qal: A kitabun ma'a kitabillah? Imdahu
قال فجمعنا ما كتبناه في صعيد واحد ثم أحرقناه. صحابة سيّر at vi pleide oss å skrive det vi hørte fra profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Og profet sallallahu alaihi wa sallam kom til oss og spurte, hva er dette dere skriver? Så sa vi at vi skriver alt som du sier. Og profet sallallahu alaihi wa sallam sa at, skal det være en bok sammen med Allahs bok? Så fjern det. Sahaba sier at vi samlet alt og brant alt ned. Så svaret til deres argument og bevis nummer 4. Svaret er, det er to forskjellige svar. Første svaret til hadith-nektere. Dere nekter hadith. Dere nekter hadith, så hvorfor bruker dere hadith som bevis? Hvis du benekter noe, så skal du ikke bruke bevis fra det du benekter. Det er litt. Men vi skal likevel svare på dette. Og svaret er at selv om profet sallallahu alaihi wasallam stoppet noen fra å skrive eller ga ordre om å fjerne det, så betyr ikke at hadith ikke er viktig eller gyldig. Så angående disse overnemte ahadith som ble brukt som bevis, at hvorfor profet sallallahu alaihi wasallam stoppet folk, igjen vil jeg si at det hadith-nektere blir man når man ikke har oversikt over alle ahadith. Det er viktig å ha oversikt over alle hadith, og ikke bare lese en hadith, og så se at, åh, jeg forstod ikke denne hadith, og dette er jo helt absurd, jeg forstår ikke dette, og dermed skal du benekte alt det du ikke forstår. Det er helt feil. Du skal ikke benekte alt det du ikke forstår. Det skal du ikke gjøre. Grunnen til at profet sallallahu alaihi wasallam stoppet var at i den tiden så var det veldig få som kunne skrive. Profet sallallahu alaihi wasallam stoppet sahaba for oss å skrive var fordi etterkommere vil ikke kunne vite hva Koranen er og hva hadith er. Slik som det er i Bibelen. At Guds ord og Isa alaihi salatu wasalam, Jesus, fred være med han, sine befalinger og meningene til disiplene er mikset. Historiske fortellinger og befalinger og alt er miks i Bibelen. Så profet sallallahu alaihi wasallam ønsket at Koranen, fordi Allah ønsker dette, at Koranen skal være separat, og hadith skal være tolkningen og meningen av Koranvers og Koran. Hadith-nektere, de har ikke lest hele hadithen engang. I Sahih Muslim så står det en setning som de ikke har nevnt. Og det er nemlig Hadithu anni wala haraj. Men dere kan rapportere ahadith fra meg uten noen form for hindringer. Hadithu anni. Nevn hadith fra meg. Fortell hadith til deres etterkommere. Så dette var nok bevis til å forstå at Koranen og hadith begge er fra Allah subhanahu wa ta'ala. Men vi skal, inshallah ta'ala, når jeg sier vi, så er det slik at jeg nevner disse bevisene som ulama og lærde og muftier mashallah har skrevet. I går så lastet jeg ned ca. 10 bøker som handler kun om hadith-nektere, som er skrevet av forskjellige ulama og lærde. Og inshallah til jeg har begynt å lese, der en sheikh forklarer hver av deres argumentasjon med bevis fra Koran og hadith. Og den er på flere sider, og inshallah ta'ala, jeg skal prøve å lese den, inshallah ta'ala. La oss gå videre.
Så før jeg går videre, så vil jeg spørre et spørsmål til hadithnektere, at denne gruppen som benekter hadith er veldig ny. Så var alle før dem feil? Gjorde så mange sahaba, cirka 200.000 eller over 100.000 sahaba. Det var over 100.000 sahaba, og var med deres etterkommere, tabi'in, og deres etterkommere, tabi'in, og så videre, og så videre, gjennom alle disse 1400 år, og hvor mange generasjoner har kommet og gått, og hvor mange lærde har det vært, så alle de har gjort feil, alle de har da bare følt noe, blindt. Og etter 1400 år så er det en gruppe som har forstått den rette islam. Det er helt absurd. Det er altså ikke logisk engang. Jeg skal gi noen bevis på at hadith er like troverdig som Koran, inshallah ta'ala. I kapittel 53, vers 1-4, som jeg leste i begynnelsen, nevner Allah ta'ala at hadith er wahi. Wahi betyr sendt fra Allah ta'ala, åpenbaring, lik som Koranen. Og jeg har oversatt disse versene i begynnelsen av min tale. Nummer to. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Dette verset kommer flere plasser i Koranen. Disse ordene kommer flere plasser i Koranen. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Adlyd Allah og adlyd profeten. Og ordet wow, wa, og, som vi oversetter på norsk, og, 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 and, på engelsk. Så når wow blir brukt, så betyr det at Allahs befalinger og profetens befalinger er forskjellige. Akkurat som vi sier, Amr og Muhammad kom. Så Amr er en separat vesen, og Muhammad er en separat vesen. De er separate personer. Det er forskjellige personer. Og wow, ordet og forteller oss dette. Så det vil si at Allahs å adlyde Allah er også viktig, obligatorisk, Allahs befaling. Og å adlyde profet Muhammed er også Allahs befaling. Nummer tre. Når Ibrahim a.s. ser en drøm at han slakter sin sønn Ismail a.s. Og Ismail a.s. sier, hva sier Ismail a.s. til Ibrahim når Ibrahim, far, forteller sin sønn Ismail at jeg så i drømmen at jeg slakter deg? Hva sa han? If'al ma tu'mar. Gjør det du har fått ordre om å gjøre. Så hva sier Ismail a.s.? Ma tu'mar. Ikke ma tara. Han sa ikke, gjør det du så i drømmen. Gjør det du har fått befaling om å gjøre. Allahu akbar. Og dette tyder på at hadith av Ibrahim, altså dette var jo hadith, dette var jo, det var en drøm, og han ser i drømmen at han slakter sin sønn. Så det tyder på at det Ibrahim a.s. forteller sin sønn, det Ibrahim forteller sin sønn, er selvfølgelig, det er en hadith, det er en tale, det er en uttalelse fra han, men det er Guds ordre. Så hva med profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Der han får en befaling fra Allah Ta'ala. Nummer fire. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا. Når tahwile qibla, den første qibla av muslimene var Baytul Maqdis, var Masjid Aqsa. Så Baytul Maqdis var den første qibla av muslimene. Og det står ingen plass i Koranen
at muslimene skal be vendt mot Masjidet Aqsa. Men dette verset kom at nå skal dere ikke vende mot Masjidet Aqsa, men vende mot Masjidet Haram, Kaaba, i Mekka. Dere skal vende dere mot Mekka. Det kom i Koranen. Det vil si, det står ingen plass i Koranen om første qibla, at muslimene skal be vendt mot Masjidet Aqsa. Men de ba for en god stund mot Masjidet Aqsa. I Mekka, når de var i Mekka, og etter at de hadde migrert til Medina, så pleide de også å be mot Masjidet Aqsa. Så det står ingen plass i Koranen, men det står i hadith. Det står i hadith. Profet sallallahu alaihi wasallam ordret sahaba om å be mot Masjidet Aqsa. Så det vil si at hvis hadith ikke hadde vært gyldig, så hvordan kunne sahaba følge profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Nummer 5. Det er flere plasser i Koranen der det står ulike ahadith av profeter som var sendt til deres folk, og de skulle ha hørt på profetene, men de gjorde ikke dette. Og Allah straffet dem. Og det er veldig mange profeter som ikke fikk noen åpenbaring, som ikke fikk noen skrift. Det er to forskjellige profeter, sendebud. En, Rasul. Rasul er den store profeten. Rasul som får en skrift, en bok, en ny sharia. Og Nabi er den profeten som da følger den sharia og den, de befalingene som forrige Rasul har fått. Han skal bare fortelle folk om å følge det som allerede har blitt åpenbart. Så det var mange anbiya som folk ikke hørte på, og de folka ble straffet på grunn av det. Og det står veldig klart og tydelig i Koranen. Og hvorfor skal de bli straffet? Fordi de ikke hørte på deres profeter. Og deres profeter kom jo med hadith. Allah subhanahu wa ta'ala sier, og dette er bevis nummer 5, وَإِن تُطِيعُهُ تَهْتَدُوا, hvis dere adlyder han, altså profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, تَهْتَدُوا, så vil dere være på den riktige vei. Og så, gjennom de 1400 år har det vært ijma', det har vært konsensus av alle sahaba, tabi'in, tabi'in, og så generasjoner etter generasjoner etter dem, det har vært konsensus at man skal følge hadith, man skal bevare hadith, og man skal lese hadith og praktisere hadith. Og Allah subhanahu wa ta'ala nevner i Koranen وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, at de som ikke følger det muslimer har blitt enige om, så er deres straff kun ille. Og jeg oppfordrer dere til å lese fortellingene og lese historien om muhaddithun. Hva folk har gjort for å samle hadith. Hva folk har gjort for å samle Koranen. I tiden av Abu Bakr radiyallahu ta'ala an, noe som ikke skjedde i profetens tid, altså det å samle hele Koranen i en bokform, det ble gjort. Og det ble gjort på en veldig god måte, en måte der ingen kan si at noe ble tatt ut, noe ble ekskludert, noe fra deres egne vers ble inkludert. Nei, ikke noe slik. På samme måten så ble ahadith også ivaretatt. Så må Allah subhanahu wa ta'ala gi oss forståelse, riktig forståelse, og må Allah subhanahu wa ta'ala bevare oss fra alle slike
sataniske grupperinger som vil få oss vekk fra den riktige veien. Amin. Så jeg håper dere kan be for meg, for min familie, og inshallah ta'ala, jeg ber for dere og for alle, hele umma, at må Allah subhanahu wa ta'ala veilede oss til det riktige. Amin. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.